Nå står jeg ved den vanlige norske grana. Det er det som de aller fleste av oss i Norge kjenner som juletre. Det lukter godt, det drøsser, vet vi, og det er det tradisjonelle treet for store deler av landet. Når juletremoten kom til Norge, så var det ikke sånn at de solgte trær ute på torget eller på bensinstasjonen, sånn som vi er vant til, men du måtte gå ut i skogen og hogge det treet du fant, og for veldig store deler av landet så var det dette treet du fant, som var grønt på vinteren, og som egnet seg å ta inn. Derfor har det blitt den norske tradisjonen. Men i senere år, som vi har fått inn alle disse forskjellige edelgranene, så har jo populariteten til grana gått ned, det må jeg si. Og de edelgranene, de drøsser jo ikke, og er mye mer praktiske og har lengre varighet enn grana.